Oh. A bada bing bada boom. Oh. Who stepped in the room is Herman Dahl like boom. Skal jeg ta en til, okay, hvor jeg bare sier kjula hopp alle sammen. Slim blir mer og mer populært. Bare tulla, han tar på vei nedover. Det blir mindre og mindre populært. Men vi har enda ikke prøvd å lage det, så vi tenkte vi skulle lage det. Ønsk gjesten hjertelig velkommen, Herman Dahl. Hei. Dette er Slim. Hold ut din hånd. Ok, ja, for det der er som man kjøper. Det er kjøperslim. Vi har tatt med en prototyp. Ok, dette var vanskelig. Å, herre! Å, det er så deg! Det her ser litt fett ut. Æsj! Det er ikke spiselig slim, det der. Det er ikke. Men det her er jo målet. Det er målet. Oh, statusifying. Hei! Hei! Hey. Det er ikke fløbber i hvert fall. Det vi skal gjøre i dag er å lage slim på den klassiske måten. Med litt lim her, litt barberskum her, bla bla bla, konditorfarge. Hvilke farger vil du gå for egentlig? Putta den inn i munnen? Jeg tror jeg går for... Æsj! Blå? Nei. Blå? Oh, det var det. Eller kanskje bare alle fargene? Blande litt, blande litt. Okay, ja. Men vi skal også teste en annen form for slim, en slags idé vi fikk selv. Og det er å tygge opp all denne Hubba Bubba. Kanskje bare en av oss må gjøre det. Ja. Ja. Jeg melder meg frivillig. Her har jeg to pakker Hubba Bubba. Hvis jeg tar tre pakker Hubba Bubba, da blir det en god slimklump, tror du ikke det? Det tror jeg. Du kan få smaken Hubba Bubba. Ok, jeg tar en. Okay, takk. Det er jo slim man kan spise. Greier du å tygge? Ja. Jeg tar det som en, ja. Jeg tror ikke, det går fint å snakke det. Jeg tror ikke jeg skal ta alt på en gang bare, så jeg må passe på å tygge vekk alt sukkeret. Ok, men så bare sette i gang da. Er det noe rekkefølge på det her? Jeg tror limen skal først. Ja. Også det kan vi også si da, vi har jo... Jeg har aldri laget sånn ordentlig slim før, jeg har laget en gang spiselig slim. Men det er helt annerledes. Klem. Hei. Jeg får lyst til å prøve. Der slapper jeg han. Ok, så er det en kameravinkel her. Kan vi se. Da begynner det å bli litt forskjellig oppi her. Dette limet her skal bli til dette her, forhåpentligvis da. Det kan også være verdt å nevne at da vi var og kjøpte lim, så hadde vi ikke skolelim. Nei. Så dette er trelim, det trodde ikke vi skulle fungere, men han som jobbet på butikken, han sa garantert at det fungerer, jeg har gjort det selv. Han har ikke sagt at jeg har gjort det selv, men flere har sagt at jeg har gjort det. Jeg bare pøser på med barberskum, da. Nei! Ja! Man må ikke ta for mye, det er også lært. Åh, det lukter litt digg. Det lukter sånn... barbersk. Altså, det her ser digg ut. Det ser jo ut som en kake. Er det dumt å røre med hånda? Ja, nå begynner... Det kjennes allerede litt ut som skim. Ok, jeg tar og åpner litt andre ting som vi skal bruke opp her. Det her er fløttet slim. Jeg tror det finnes flere typer slim man kan lage. Nå tar jeg litt mer Hubba Bubba. Ja. Nå er en kake med alt med Hubba Bubba. Happy Bunny! Kjøp, Bunny. Okay, gidder du ta opp litt maismel til meg? Men hva vil du ha? Bare start med litt. Ok, så bare prøver jeg å ta det litt sammen. Hva har du sånn her? Ok, jeg vet ikke hva det der er. Wow! Ok! Ikke ta det mot oss. Det lukta litt, det jo. Å, fy, det sånn det lukta. Ok. Nei, jeg får til det. Ok. Ok, konditor. Dette er alt for løst, da. Ok. Enda mer. Arriba, arriba. Takk. Ja, nå begynner du å få den...
Ok. Sleng. Og så kommer det alltid trynet. Pass, pass, sant. Det er ikke. Jeg får bare oversette den til Jonas. Prøv å si noe. Han skal stikke hull på den. Så har vi en bolledeig. Oi, det ser ut som blod. Ja. Det ser gare, det ser sjukt ut som blod. Det der ser... Nei, nå. Det var ikke med vilde... Nei, ok, det så... Det så litt... Ok, ok, da tar vi og blander sammen dette. Seems legit. Ok, nå går jeg også til deg. Ok, har du litt ekstra mais? Du burde ta på veldig mye. Kanskje skal du kjære på så en bolle med glass slim. Jeg lager en slim i munnen. Oversett. Kanskje vi skal fokusere på å få én bolle med bra slim? Eller én sånn slim bra? Siden du lager et slim i munnen din, var det... Så skal vi rette det nok tomt. Og det er sånn tomt der? Ja! Det der begynner å se real ut, da. Man må bare blande sammen. Kanskje jeg skal ha noe mer skum? Hjelp. Nei, det... Kanskje... Jeg vet ikke. Bare prøv. For jeg tror det kan være med på å hjelpe sånn at det blir... Dette vi må ha begynner å bli ferdig. Jeg skjønner det. Det begynner å bli ferdig, ja. Mm. Men du, jeg tror skummet gjør det mer klissete igjen, ass. Ok, ok. Å, fytti. Det er et slim, men det er ikke sånn slim vi skal ha. Jeg tror vi tok for mye lim i forhold til alt vi hadde. Ja, det er det. Jeg begynner å bli ferdig. Hva er det? Det der ser ut som en slim, det, ass. Det ser... Det så ganske ut som det der, ass. Og så taper du sånn gleden her. Ja, det er nok smart, ass. Oi! Nei, du tar ikke kon... Er det der godt? Nei. Smaker konditorfarge godt? Det smaker... sirup. Sirup? Melk sirup. Ok. Jeg trodde... Det er spiser, jeg trodde. Det er spiser, da. Jeg trodde det bare var sånn... Det ser litt kult ut. Nei. Jeg tror du vet hva. Fascinerende. Ok. Her er du, har vi lagt slim! Hei! Nå hører jeg det også. Ok. Ok. Her var ett forsøk på å duplisere den. Jeg tror, grønt slim. Tror nesten den kommer til å bli den beste. Jeg tror vi skal ta mer av den her. Mer av den? Da tror jeg vi må trekke litt unna bare. Ja, veldig langt. Jeg er litt for kjølig, så jeg kan bruke det. Ok, ja, du, jeg tror den sivelsen der hjelper litt. Den hjelper litt, ja. Den gjør det, ja. Den gjør det. Kanskje, da, vet du hva? Da begynner jeg å blande mitt også. Oi. Å nei, nå er det mye annet som man ikke skal spise på den, så da dropper jeg å spise den. Så nå er det praktisk talt ingen maisena hos meg, da. Det er jo litt interessant. Nå skal vi se hvordan det går, da. Ja. Ja, hvis du får et bedre... Ja, vi kan bruke bare stivelsen. Ok, så det her trenger mer stivelse, i hvert fall. Så det maisenna er jo stivelse. Jeg tror jeg ville
fokusert på maisena og med, for den stivelse, det der stiff, som det heter. Ja. Det er forferdelig. Men hvordan kjennes det ut hos deg nå da? Det er jo på vei til å bli en slim, men du bare trenger noe mer for at det ikke skal være sånn som det her, på en måte. Vi kan ikke gå noe sted vi nå. Da hadde vi ikke bare rørepinner. Det her er bare tull. Ja, det her ser ut som en dødsdig glasur, da. Se oppi her, da. Å, det var fin farge. Jeg vil at jeg skal bli til slim. Skal vi ringe en assistent, eller? Ja, Lars har tatt med litt havregryn. Kan ikke jeg prøve havregryn, da? Så kan du prøve det der. Nå prøver vi havregryn. Å, det er store havregryn til og med. Jeg tar litt mer, da. Litt mer. Og så litt mer. Sånn, ja. Det jeg tror faktisk det her kan virke. Det er jo maismelets unike egenskaper man er ute etter, da. Ja, det her funker ikke. Med stivelse, da? Ja. Ta opp i mer havregryn. Å ja, nå ser det ut som god morgen yoghurt her. En god morgen yoghurt som er grønn hadde vært lignende. Jeg tror vi heller skal fokusere på å få masse sånn spray oppi Herman sin. Kanskje vi skulle tatt det ut på gangen og bare ta dritmye oppi. Hola, hola. De driver og prøver her og sprayer litt ekstra. Vi må være ute i gangen fordi ventilasjonen på rommet er ikke bra nok. Er ikke bra nok. Det går an å slenge med en ikke gjør dette hjemme på en måte, kanskje? Ja. Jeg tror du burde lest litt om blandingsforholdet og hadde mer maisena, ja. Rett og slett, fordi den stivelsen her, vet jeg ikke, den gjør jo ikke en dritt. Nei. Skal jeg bare tømme boksen oppi her? Ja, gjør det. Nå se den reaksjonen, da. Ok, la oss prøve å få blanda det her. Noen. Nei! Skal vi se, noe å blande. Den tusjen her kan vi bruke. Rørepinn er å foretrekke over å gjøre det her med hendene, faktisk. Her er midi slim mitt. Var ferdig. Det ble jo stivt, da. Ja, ja. Vet du hva? I'm going in. Du tar hendene? Ja. Nei, det blir bare bløtt der. Ja, det er akkurat det. Jeg skjønner ikke hva den stivelsen er til. De bruker stivelsen til å stive den. Jeg tror maisen sin funksjon, eller maisstivelsen, er... Det er nok det aller viktigste her. Er nok det viktigste. Skal du, må du stå litt for å bli slim? Kanskje. Ok, la oss la det stå litt igjen, da. Jeg går og vasker av hendene her. Drit her, den døde. Oi. Æsj! Han har egen dødsbra, da. Jeg har fortsatt et lim jeg har på hendene, men den vasken her blir tett, da. Ja. Nei. Stiff! Stivelse for klær, strykestivelse for klær, gjør ingenting. Da har vi vært og vasket hendene våre. Det fungerte bedre for meg enn for Herman. Og stiff har ikke gjort noen ting i mellomtiden. Dette er akkurat like rennende som da vi dro. Nei. Det er det. Jo, det... Det er et eller annet som er litt stivt utenpå. Jeg føler stiff stiver utenpå, og maismel stiver inni. Det der er forendende. Fader, han fulgte jeg ikke med der. Jeg skulle bare stoppe den rett før du drippet den så sykt. La oss se på hva vi har. Vi har prototypen. Dette er så utrolig annerledes enn hva vi endte opp med. Og så har vi denne som jeg lagde, Hubba Bubba Slimen. Den er, jeg kunne tygget den litt mer, men det grønne smakte sånn. Da prøvde jeg å lage den helt lik, se her. Hold de ved siden av hverandre. Den er, ligner ganske, da. Den her er litt klissete. Det løsner fra hud så innmari lett, da. Uansett hvor mye du kødder med det. Det er jo ikke det rosa grønne vi lagde. Og så er det den her, da. Sverd i stedet. Havregrynslime. Men det var alt vi egentlig hadde tid for den gangen her. Jeg tror at jeg skal prøve igjen neste uke. Det er jo Murdox her. Kanskje han og jeg blir flinkere enn her, så får du prøve på egen hånd. Tusen takk for at du så på! Abonner og sjekk ut Herman sin kanal. Ha det bra. Ja, det lukter så rart av fingrene mine.
Det var feil, altså.